Jeg heter Fredrik. Det er veldig gøy å være instruktør på revyen i år. I år så er jeg alene, så det blir vel litt mer... Spille! Den deiligste på revyen i år, vil jeg si, er Henrik. En ting de fleste ikke vet om meg, det er... at jeg tror jeg har en ekstremt stor pikk. Kukk! På! Hedda, distre, kokke, femi, diva, prippen!